dirigenter, landsmøte. Hva har livet vårt vært uten kunst, kultur, idrett og frivillighet? Her skapes og deles opplevelser, her får vi inntrykkene som krydder livet vårt. Som mottakere eller med å delta og skape noe selv. Det er gjennom kunst og kultur vi utfordrer oss selv. Allerede i antikken sa Aristoteles at kultur var viktig for å utvikle harmoniske og rettferdige samfunn. I Trøndelag har hun dokumentert at kultur er viktig for å bygge de gode samfunnene, og at kulturopplevelsene gir oss bedre livskvalitet. Kulturopplevelser er forebyggende mot psykisk uhelse og skaper arena for fellesskap og samarbeid. Kunst, kultur og idrett er helt sentrale elementer innenfor folkehelsearbeid. Forskning viser at det er sammenhenger mellom utdanning, sosioøkonomi, geografi og våre deltakelse i kultur- og idrettsaktiviteter. Sammenhenger som er så godt kjent og som vi er nødt til å få gjort noe med. For Arbeiderpartiet er det som alltid viktig å utjevne forskjellene. Gi alle de samme mulighetene. Det er så mye kunnskap om sammenhengene. All skal med. Det må vi ha med også i kulturpolitikken. Bred deltakelse forebygg utenforskap. I folkehelsemeldingen så sies blant annet at det er et mål å redusere andelen av befolkningen med låg livskvalitet og jevne ut de sosiale forskjellene i livskvalitet. Regjeringen vil videreutvikle fellesarenaen i samfunnet som gir aktivitet, fellesskap, engasjement og opplevelser for alle. Regjeringen sier også at de store investeringene innenfor kultur nå skal komme utenfor Oslo. Sånn kan det nå målet om å utvikle arena i hele landet. Og da tenker jeg at det skal nå all, og da mener jeg faktisk all, til og med trønderen. Og bare så det er sagt, vi har mange prosjekt på gang i Trøndelag. Kan nevne Steinkjer Kulturhus, Nytt museum, kunst og form, Olavssal, Trøndelag Teater, Stiklestad og så videre. Lest deg ikke uttammende. Nå er faktisk Kulturtrøndelag sin tur. Til slutt, hver krone til kultur er også en krone til god folkehelse for landsmøtet. Kulturopplevelser, det er sjelen sin egne vitaminer. Takk.